Da går vi videre, og oppgaven er nå å finne sannsynligheten for å få nøyaktig to grønne lys på de her fire lysene. Og for å gjøre det, så summerer vi bare opp sannsynligheten for å få det på alle de forskjellige ulike måtene vi kan få det. Og hvilke måter kan vi få det på? Den første, vi kan jo starte med at vi kan få grønt, grønt og rødt, rødt. Det er jo en måte å få to grønne lys på. Vi kan få grønt, rødt, grønt, rødt. Vi kan få grønt, rødt, rødt, grønt. Vi kan få rødt, rødt, grønt, grønt. Og jeg skal også snakke om hvordan vi kan forsikre oss om at vi har fått alle de ulike permutasjonene vi kan her. Vi kan få rødt, grønt, rødt og grønt. Og vi kan få rødt, grønt, grønt og rødt. Så først, hvordan kan vi vite at vi har fått med oss alle de ulike måtene å få to grønne lys på? Det er rett og slett å tenke på hvor mange måter kan du plassere to grønne lys på fire mulige lys. Det er rett og slett 4 over 2 som binomialkoeffisient, som er lik 6. Og hvordan kan du vite at du skal bruke binomialkoeffisienten? Det er fordi at det er en uordnet plassering, eller trekning hvis du vil, der vi ikke har med tilbakelegging. Altså, hvis du har plassert en grønn på en av de fire plassene her, så har du kun en igjen. Du kan ikke plassere den på nytt igjen. Så vi er ute etter nøyaktig 6, og det har vi fått. Hvordan kan vi finne alle de ulike permutasjonene? Og måten jeg liker å tenke på det, det er at først så tenker jeg, ok, vi plasserer først den grønne. Og så tenker vi på hvor mange måter kan vi plassere den siste grønne på de tre her. Vi har først, og så nummer 2, og så nummer 3. Og da tenker vi bare på de tre siste her, siden vi har plassert den første grønne på den første plassen. Og så det jeg gjør for de tre siste da, det er rett og slett å invertere de her. Her hadde jeg GGRR, da har jeg RRGG her. Og her hadde vi GRGR, så da tok jeg RGRG her. Så det er. Du kan jo gjøre det på veldig mange forskjellige måter. Du kan jo tenke på helt andre måter, og fremdeles komme frem til samme, men det var i hvert fall litt om hvordan jeg tenker på akkurat det. Så nå kommer selve oppgaven, og det gjør rett og slett å finne ut alle de sannsynlighetene. Og det er jo kanskje ikke så veldig vanskelig når vi allerede har kommet i gang med det. Så, hva er sannsynligheten for å få grønt, grønt, rødt, rødt? Det er en halv, fordi det er jo sannsynligheten for å få grønt på det første. Og sannsynligheten for å få grønt på andre er også en halv. Sannsynligheten for å få rød på den tredje, den er også en halv, fordi det var 50-50 på de tre første. Og sannsynligheten for å få rød på den siste, det var 2/3. Og så, i stedet for å bare drive og skrive opp det her for alle, så kan vi tenke hvilke av de her er det som har den samme sannsynligheten. Og det vil jo være alle som har rød til slutt. Fordi uansett hvordan du, om det er ut etter grønn, grønn, rød her, eller om det er ut etter grønn, rød, grønn, så vil det alltid være 50-50 på de tre første. Så de vil alltid ha det samme. Det eneste som varierer her, det er sannsynligheten på den siste. Og når vi er ut etter å få rød på den siste, så vi kan jo bare finne hvor mange er det som har rød på den siste. Det er 1, 2, 3. Så hvis vi bare ganger den her med 3, så har vi faktisk summert opp alle de her. Så da kan vi bare plusse på de her sannsynlighetene. Så her har vi grønn, rød, rød. Det er jo igjen en halv gange en halv gange en halv. Og så på den siste så skal vi ha grønn, som vi hadde 1/3 sjanse for å få. Igjen, referer til oppgaveteksten, hvis du ikke hang med på akkurat det. Og igjen så er det jo sånn at vi har tre ulike utfall her, der vi får grønn som den siste. Og det vil si at vi også kan gange, oi, herregud, at vi kan gange den her med 3. Så la meg bare skrive det litt penere. Vi har 3 gange en halv gange en halv gange en halv gange 2/3.
pluss 3 gange en halv gange en halv gange en halv gange en tredel. Og igjen så kan jeg bare stryke den mot den. Vi kan stryke den mot den. Og det vi står igjen med da, det en halv gange en halv gange en halv, som en åttendel, gange 2, som en firedel. Da var det fælt da. En firedel. Og her så har vi en halv gange en halv gange en halv, en åttendel igjen, gange 1. Så en firedel pluss en åttedel. Vi kan prøve å få 4 som nevner på begge. Sorry, vi prøver å få 8 som nevner på begge. Så da tar vi heller bare å gange den her med 2 over og under, og får 2 åttedeler. Det det samme som en firedel. Så her har vi til sammen 3 åttedeler. Og i den sannsynlighetstabellen her, så de ute etter 9 24-deler. Så hvis vi skal ha det her i 24-deler, hva må vi gange 8 med for å få 24? Det 3. Så hvis vi ganger 8 med 3 og får 24, så ganger vi 3 med 3 og får 9. Så har vi funnet 9 24-deler, som var det vi var ute etter for 2. Så da hadde vi funnet den. Forhåpentligvis så har du nå begynt å skjønne hvordan vi lager denne sannsynlighetsfordelingstabellen. Så herfra ut så kommer jeg kanskje ikke til å forklare like dypt som jeg har gjort hittil, fordi det vil sannsynligvis bare bli kjedelig repetisjon. Så la oss nå bare regne ut sannsynligheten for å få nøyaktig 3 grønne lys. Så hvordan kan vi fordele 3 grønne lys på 4 plasser? Det det samme som å plassere ett rødt lys på de 4 plassene. Så det jo kanskje litt lettere å tenke på. Så vi kan få det røde først. Vi kan få det røde som nummer 2. Vi kan få det røde som nummer 3. Ups, litt for tidlig. Og vi kan få det røde til slutt. Og merk at vi plasserer en rød på de ulike plassene, for hvis vi plasserer en rød, så har vi dermed plassert 3 grønne på alle de tenkelige måtene vi kan gjøre det på. Så det her jo igjen en halv på de 3 første, og vi vet at en halv 3 ganger nå, det en åttendel. Så la oss bare skrive det kort. Og grønt på siste, det var en tredel. Og igjen, en åttedel på de 3 første, gange en tredel for å få grønn på den siste. Og her har vi igjen en åttedel på de 3 første, og en tredel på den siste. Og her har vi en åttedel for å få grønn på de 3 første, og så 2 tredeler for å få rødt på den siste. Så de 3 første, de akkurat det samme. Det 3 ganger en åttedel gange en tredel, og den siste en åttedel gange 2 tredeler. Her kan vi igjen stryke den treeren mot den treeren, og vi får da en åttedel gange 1, som veldig enkelt, en åttedel, pluss 2 24-deler. Så vi gjør om den første brøken, vi ganger med 3, både i teller og nevner, for å få 24 som nevner. Det blir 3 åttedeler pluss, whoops, ikke åttedeler, kanskje jeg går litt for fort frem, pluss 2 24-deler. Så vi får 5 24-deler. Så vi får ut at sannsynligheten for å få nøyaktig 3 grønne lys på de her 4, 5 24-deler. Og stemte det med den her, 3, 5 24-deler. Det stemt, og det flott. Så nå skal vi finne ut sannsynligheten for å få 4 grønne lys, altså at alle grønne. Så da, sannsynligheten for å få 4 grønne lys, det jo rett og slett sannsynligheten for å få grønt, grønt, grønt og grønt. Og sannsynligheten for å få grønn på den første en halv, en halv, en halv, og det jo igjen til sammen en åttendel når du ganger sammen en halv 3 ganger. Og sannsynligheten for å få grønn på den siste en tredel. Her får vi en 24-del, som nøyaktig det vi var ute etter her.
Og det fant vi også ut i første del av A-oppgaven også. For da var jo sannsynligheten for å få grønt i alle de fire kryssene, det var jo akkurat det vi fant ut nå igjen.